Jeg har tross alt en av verdens beste klister i slaget på bakken, så dette gikk bra. Ok, så du vant du da, eller? Nei, jeg kom på en 92. plass. 92. plass? Jeg prøver å gjøre det bedre selv. Da. Ok, men hva var det som gikk galt egentlig? Nei, altså det største problemet var vel egentlig at det var alt for lite slag opp på bakke. Altså kan jeg tenke deg at slag opp på bakke, det er liksom sånn, ikke sant? En rolig fin liten bakke, men altså her var det bakker som gikk sånn liksom. Jeg tenkte bare at det her gidder jeg ikke. Altså skal jeg opp den bakken der? Ok, ja ok, men var det noe annet som på en måte irriterte deg der ute? Ja, hvis du borte på at det var alt for varmt, at det ble både våd og klamme og svett i magen, så synes jeg rett og slett at det var alt for lite oppmuntring i bransjen. Ok, oppmuntring i bransjen. Hva mener du med det, Hushovd? Ja, så ser jeg liksom for meg, altså en fyr som sykler ved siden av meg for eksempel, og så sier det at, ok Thor, her kommer det en jævlig bratt bakke. Når du kommer på toppen av den, så skal du få non-stop. Non-stop? Men disse non-stop altså, kan det være melkesjokolade, eller kvikklunch, eller toffefi, altså alt bak en mandelstang. Ok, ja, Hushovd, jeg henger ikke helt med, men du har sikkert noen planer fremover, og hva skal du gjøre i morgen for eksempel? I morgen så kommer jeg til å sykle et nytt ritt, og det kommer jeg til å vinne. Ok, du får lykke til da, Thor Hushovd. Ja, det trenger jeg.